Ja, dere kjempa godt i dag, og dere vant kampen 4-2. Og hva syns dere om kampen? Første omgangen så syns vi var gode med ball og fikk til mye spill. Vi spilte oss ut bakfra og fikk til mye av det vi har trent på inn mot kampen. I forhold til de forrige kampene, vi er blitt litt baktunge når vi skal spille oss ut og sånne ting. Så det er vel første sesongen på en god stund at dere er i fjerde divisjon nå. Hvor fornøyd er dere så langt med Elnesvågen? Veldig, veldig godt fornøyd. Vi har hatt en kjempebra sesongåpning. Ja. Og laget har utviklet seg kjempebra. Vi har hatt ungt lag, ja. Og alle har tatt store steg. Så vi har hatt en kjempebra utvikling. Så det er jo sånne kamper som vi spiller nå i dag, så er det viktig for oss å ta 3 poeng. Helt avgjørende for at vi skal overleve i divisjonen og greie å stabilisere oss i fjerde divisjon med det unge laget vi har. Og... Ok, takk skal du ha. Gratulerer med seieren i dag. Takk. Tusen takk. Ja. Takk skal du ha. Ha det.